Jeg vil at mine idrettsutøvere skal lykkes. Det viktigste er ikke at de skal vinne, men at de skal nå sine mål. Min største drivkraft er å jobbe for at idrettsgleden varer livet ut. Det er mitt ansvar som trener å hjelpe dem å ta gode valg, og at de opplever mestringsfølelse. Derfor velger jeg å ta idrettskurset «Det er mitt valg».